gjør noe automatisk og understøtter føreren. Det er en vesentlig forskjell her. Hva er den store forskjellen? Altså, rent praktisk betyr det at her så rister rattet når du passerer den gule streken. Her svinger bilen til høyre når du glir over den gule streken. Altså, den store forskjellen er, nå er vi tilbake på flyplassen. Dette må være 100%. Det hjelper ikke en førerløs bil som bare virker 99,9% av tilfellet. Du lurer på hvorfor han ikke kommer og henter deg. Det er han forstår nede i krysset her som lurer på hva han skal gjøre. Der kan han stå i dagesvis den og lurer på hva han skal gjøre. For det er ikke formalisert. Det der, mener jeg, kommer til å ta knekken på førerløse biler. Du får aldri førerløse biler på vanlige veier. Det er min påstand. Men nå har jeg sagt vanlige veier. Hva er en vanlig vei? Jeg kan tenke meg, altså driver assist, det er risikofritt. Da piper det ting, og det er lys og blinker, og rattet som rister og sånne ting. Det kommer i tillegg til det føreren gjør. Det er absolutt nyttig, det kan være greit. Lukeparkeringsautomat og alle sånne ting. Helt i orden. Men du trenger ikke løse 100%. For da vil oppgaven løses av føreren pluss datamaskinen. Men der tar du vekk føreren. Da må datamaskinen ta alt. Så det er den store forskjellen. Kjøre bil. Det er fører, det er en løsning. En annen løsning er fører pluss datamaskin. Og allerede når du får ryggesensoren, så har du den i viss grad. Og så siste løsning er fører. Det er datamaskin. Men hvis du skal velge den, så må det være 100% løsning. Ok. Hva er det som er mulig å få? Jo. Parkeringslyset er noe hack. Det er trange. Lett å komme bort i noe. Det er blanding av mennesker og biler. Det er en uheldig kombinasjon. Hvis du har en førerløs bil en gang om et antall år, så kjører du opp for Moldetorget, og så trykker du på knappen, og så går bilen og parkerer seg selv. Og da kjører han inn i parkeringshus der det ikke skal være mennesker. Da kan du pakke bilen tettere, for ingen skal åpne døra lenger, sant? Så de kan kjøre, stå med noen centimeter avstand. Når du skal komme på vei ut av Moldetorget, så tar du opp appen din og trykker på den, så kommer bilen og henter deg. Så er det bare en sånn taxi fil foran Moldetorget der bilen står og venter på passasjerene sine. Så det er helt greit. Motorvei er heller ikke så veldig vanskelig. Hvorfor det? Jo, for høy hastighet på en måte hjelper. Hvorfor hjelper høy hastighet? Jo, for det er mindre ting du kan gjøre. Det er mindre mulighet for skjønn når du kjører i høy hastighet. Det du kan ha problem med motorveier, det er annen trafikk som ikke fører løs, som gjør rare ting. Du kan ha problem med snø, da er det selvfølgelig på alle veier. Ingen av disse Google-biler virker hvis det snør. Og da forsvinner alt de har informasjon om gule striper og felt og andre ting. Det kan være at det er veldig mye nedbør, så du heller ikke ser gule striper og sånne ting. Det de kan gjøre da, det er å velge en defensiv linje. Så hvis de kommer at forholdet blir sånn at de mister kontroll, så kjører de inn til siden og parkerer. Problemet med det er at hvis du er ute i trafikken og det er førerløse biler og oss, så vet vi at den førerløse bilen, den gir stopper for å unngå kollisjon, så vi viker aldri for dem. Vi bare sier, der kommer en sånn Google-bil, vi bare peiser på, for han vil stoppe den. Han kjører ut i grunnen, så stopper han, for han detekterer at du kommer. Så. Ikke som en menneskelig chauffør som ser deg i øynene og ser at nå er du ned til å stoppe, så bare kjører ut. Sant? Så vi gjør en del ting i trafikken som disse førerløse bilene ikke vil klare å gjøre. Det som kan være rimelig her er veier der de bare kjører førerløse biler. Og vi har sånne i Australia, mellom den gruven og havna, på sånne bedriftsveier som kun for bedriften kjører det førerløse biler.
Så jeg tipper det er en sjåfør som styrer opp i bruddet, og der de fyller bilen med gravemaskin. Og så går han ut av bilen, trykker på knappen, går ut av bilen, bilen venter et minutt, og så kjører han ned til havna. Og der er det kanskje en annen sjåfør som rygger bilen på plass, og tipper ut lasten hvor han skal. Og de kjører da og møter andre biler, det er jo helt fint, de kan til og med ha ganske stor hastighet, og det er ingen folk i nærheten. Det er ikke så mye rom for sjøen, men de er selvfølgelig mer sånn at er det noe i veien, så stopper de. Så parkeringshus, yes. Egne veier for førerløse biler, yes. Men det er selvfølgelig begrensninger som går litt på forholdet. Og det selvfølgelig gjelder for oss mennesker også. Er det snør det for mye, eller regner for mye, så kan det bli vanskelig å kjøre. Som sikkert er det greit, der er vi allerede i gang. Det som vi må diskutere, Google sier at disse biler har kjørt så mange kilometer. Men det er jo uinteressant. Jeg kan ikke si min algoritme er rett. Han har gått i 4 dager, eller gjort 1 million beregninger. Det kan være en feil som går 1 million, men neste beregning likevel. Og det som er problemet her, er at det er så mange uklare situasjoner. Ta for eksempel høyreregel som vi har i Norge. I USA er så å si alle veikryss, da har de stoppskilt. Som sier hvem som skal kjøre, hvem som ikke skal kjøre. De har til og med ofte, hvis det er en sånn kryss, så har de 4 stoppskilt. Og da er det sånn først kom, først serv. Den som kom først, den kjører først. Og masse vikepliktskilt. Men i Norge har vi en høyreregel. Den bruker vi med et visst skjønn. Når jeg kjører ut fra i skoleveien der nede jeg bor, så vet jeg, har jeg egentlig forskjellsrett, for det er en vei som er åpen for alminnelig trafikk, men det kan se ut som en vei som kommer fra en parkeringsplass. Altså, kjører jeg frem, og så ser jeg han bilisten i øynene, og hvis han har tenkt å stoppe, så kjører jeg, men hvis han ikke har tenkt å stoppe, så stopper jeg. Sant? Det blir en sånn vurderingssituasjon. Bort med posten, den veien som går ut mellom posthuset og Rosebilet, der mener sensoren på bilsakkyndige at det er en vei, mens sjåførlærerne mener at det er en parkeringsplass. Dette må Google avklare. De må da lage helt nøyaktige kart. Så de må avklare i alle kryss gjelder høyregel her. Så for høyregel gjelder ikke for eksempel parkeringsplass for Rema. No deal. Jeg stopper ikke selvfølgelig. Du skal ikke stoppe. Så i mange tilfeller så er det bare snakk om ut fra en parkeringsplass, privat vei. Da gjelder ikke høyreregelen. Den gjelder kun for offentlig tilgjengelig vei. Det der blir ganske krevende å oppdatere. Andre ting som jeg synes også er litt vanskelig er at hvis jeg kjører langs en vei her nede i 60, 70, 80, 90, og så ser jeg folk i veikanten. Ok, det er ikke sikkert det bremser ned, men jeg kjører kanskje ut i andre feltet hvis det er ledig. Hvis det ikke er ledig og kommer bilen imot, så bremser jeg ned. Hvis jeg ser unger i veikanten, eller dyr i veikanten, så kan jeg bremse veldig mye ned. Nesten at du går, altså du ruller sakte forbi det punktet. Unger med ball for eksempel, det er jo livsfarlig. Så den skjønnsmessige vurderingen gjør vi når du kjører bil, og den blir det uhyre vanskelig å gjøre for Google-bilen. Det de kan gjøre er igjen å være defensiv. Hver gang de ser folk i veikanten, så slakker de ned til 10 km i timen. Men det kan jo bli lite effektiv utnyttelse av veiene. Hvis du ser sauer i veikanten, hva gjør du? Hvis du ser den tynne elektriske ledningen som er mellom veien og sauene, så gjør du ingenting. Men hvis du ser at de går virkelig på veien, så slakker de fleste ned. Sant? Klar til å bremse hvis den sauen skulle løpe tvers over veien. Jeg tror at det er mulig å programmere det der. Det er mulig å få 100%. Derfor så vil ikke du ha førerløse biler på vanlige veier. Du må lage spesialveier i så fall. Men selv på en motorvei, du kjører etter en lastebil på en motorvei. Det er ikke mye motorvei her i Norge, men vi lar oss tenke oss det. Og så dette er en kartong av planene på den der lastebilen. Og det er masse trafikk, og du kjører i 100. Men det du ser er at dette er en tom kartong. Så du holder kursen din. Og så treffer kartongen bilen og sier paff og så hopper jeg går. Sånn. Men hva hvis det var en kartong som datt av sånn at du virkelig så at det her var noe tungt?
da hyler du inn bremsen, sant? Hva skal Google-bil gjøre? Hyler inn bremsen sannsynligvis, det er defensivt i begge tilfellene. Og av og til så hyler han inn bremsen for en tom prappkartong, en plate med isopor, og blir påkjørt bakfra. Eller så kjører han tvers gjennom det kjøleskapet som dette lastebil. Så det er ikke enkelt å foreta alle de vurderingene. Og da kan vi sammenligne med det jeg sa i forrige time. Språkoversetting. Jeg skal påstå at de i dag er vel til, hvis dette er 70% eller noe sånt, så er de på det nivået. Er det her resten et stort problem? Nei. For hvis det snakker om en viktig oversettelse, så får vi en menneskelig translatør til å ta jobben. Et dokument, en kontrakt. Absolutt. Hvis det snakker om å bare se på hva denne artikkel er for noe, kanskje den er interessant for meg, så er det her godt nok. Problemet er at det er ikke noen krise om vi ikke når 100% her. Men hvis dette var en førerløs bil, hva skal han gjøre i alle de tilfellene? Nå vil jeg tro at de klarer å komme opp kanskje til 95 eller et eller annet sånt. Men hva gjør de i de siste 5% av tilfellene? Det blir problemet. Selvfølgelig kan de da være defensiv. De kan slakke ned, parkere, vente på at forholdet blir bedre, eller at noe skjer. Men problemet er at det blir dårlig utnyttelse av veiene, dårlig utnyttelse av bilene. Så dette er nok en hype. Og det er ikke første gang at disse store firmaene, Apple snakket jo om, de har en video som du kan snakke til. Du snakker til datamaskinen, og datamaskinen hjelper deg på vei som om det var et menneske. Den laget de i 1978. De måtte trekke den tilbake, for de ble sett på som ublu reklame, for det var jo ingen idé den gangen at noen gang kunne realisere noe sånt, og ingen idé i dag heller. Netcom hadde en reklame på en gutt i Pakistan som da ringer pakistansk politimann og snakker inn norsk i telefonen, og politimannen hører pakistansk. Det er svært langt før vi får det. Og sannsynligvis får vi det aldri i generelle tilfelle. Men det kan være for sånne nødmeldinger, sant? At enkle meldinger kan bli oversatt og uttalt på pakistansk. Men det er greit, det er vi teknologi for i dag. Og du ser jo de som har sånn stemmestyring i bildet sine, hvor store problemer de har med å snakke til bilen, og små avvik i dialekt kan gjøre at du ikke blir forstått. Så konklusjonen her. Hvis du skal kjøre automatiske biler, så må du ha løst alle formaliseringsproblemer. Og det er mange av de. Og du må sannsynligvis ha løst de 100%. Du vil ikke ha en automatisk bil som bare fungerer av og til. Du må ha en som fungerer alltid. Og det er en rekke utfordringer her. Og problemet er som sagt at i motsetning til språkoversetting, der en 70% løsning er brukbar, i motsetning til flyplassen, der noe gjøres manuelt og noe gjøres automatisk, så må alt skje automatisk her, og du må ha en 100% løsning. Det der har jeg mye tro på. Jeg er helt sikker på at om noen år, og du forsøker å svinge til venstre, så nekter bilen å gjøre det, for det kommer bilen imot. Sånne ting kan du implementere. Støtte til føreren. Og allerede på de biler du kjøper i dag, så er de sensorer. Hvis du får tett på bilen foran, så stopper de. Men det er en ting de ikke takler, og det er rundkjøring. Hva skjer i en rundkjøring? Du kommer her, det kommer en bil her, og det er jo litt poenget med rundkjøringen. Den er oversiktlig. Du vurderer ut fra hans fart og din fart at du bare kan kjøre frem i samme fart. Det som skjer et senere øyeblikk, det er at han er på vei ut her, og du er på vei inn her, men det er ingen fare for kollisjon, siden begge to holder farten sin. Hva skjer med Volvoen da? Den setter på alle bremser. For han er innenfor den sikkerhetsavstanden til en bil foran. Og det er selvfølgelig, hadde den bilen foran vært en bil som kjørte samme vei som deg, men med lavere fart, så hadde Volvoen vært på det tørre. Men ikke her, fordi at retningen på de to bilene gjør at situasjonen vil avklare seg i neste sekund. Og er du litt, har du god beregning, sant, så kan du kjøre, tune rundkjøringen sånn at du egentlig fyker inn mellom noen biler. Og du er veldig tett på den bilen som kjører ut.
Du forutsetter jo da at han ikke gjør noe dumt som plutselig bremser eller sånne ting. Så jeg vet om folk som har kjøpt ny Volvo, så skryter de til meg over alle de flotte egenskapene, og så kommer de ut fra en sånn situasjon der bremsene hyler på, og så skrur de av all automatikken i neste omgang. Det blir som i Word, den virker ofte, men ikke alltid. Og siden ulempen, men ikke virker alltid, er veldig mye større enn fordelen med at den virker ofte, så har du den på. Men selvfølgelig så er det sånn cruisekontroll, som holder orden på bilen foran, som du aktiverer med en knapp. Sant? Det er ikke cruisekontroll som holder jevn hastighet, det er cruisekontroll som holder jevn avstand til bilen foran. Så du er på vei nedover Gudbrandsdalen og kjører i kø, så er det veldig greit å trykke på den knappen. Og det kan redde deg fra en kollisjon når du er litt sløv og bilen foran bremser for et eller annet, så vil din bil bremse automatisk. Men det må være under styring av føreren. Føreren må foreta skjønnet. I denne situasjonen her så vil det automatikk. I andre situasjoner vil ikke automatikk. En siste ting som vi kan si om førerløse biler, det er i byer, der har jeg litt tro på de. I byer, bykjern der du har lave hastigheter. For da kjører biler så sakte at de kan stoppe for alt som kommer i foran. Da er sensorene virkningsfulle. Hvis du har en sensor som måler en meter rundt bilen, og kommer det folk innenfor den meteren i den retningen bilen går, så stopper bilen. Det skal være greit å få til. Og du kan holde deg unna andre biler og gatelykter og alt det der. Det klarer de fint. Så det er mulig, det, i bykjerner kan du tenke deg som sånn automatisk taxisystem. Kan det hende du vil få det til? Men det forutsetter at hastigheten er lave. Så lave at du kan stoppe når du får en sånn sensorgreie, og at det ikke blir krise å stoppe da. Det er klart en bråbrems i 50 kan være ubehagelig for passasjerene, sant? Men en bråbrems i 20 er ikke sikkert så ubehagelig. Så det har en kostnad å spille defensivt også. Da tenkte jeg skulle se litt på, ja, altså, T-bane og tog, automatisk styrt i dag. Metro 1 i København kjører automatisk. Den er delvis en T-bane. Der er det sånn system at når toget stopper, så åpner dørene på toget og dørene på stasjonen som matcher, slik at det ikke er mulig å komme inn på skinnen når toget ikke er der. Men ute i friluft kjører også Metro 1 litt under København sentrum, og der er det vanlige perronger. Men det de har er videokamera overalt. Så jeg regner med at hvis du begynner å gå på skinnen der, så er det enten noen som overvåker det her, sannsynligvis noen som overvåker. Det er mulig at det er noen detektorer i tillegg, men det er sannsynligvis noen som overvåker alle stasjonene. Så sitter det en kontrollsentral med masse TV-skjermer, så det er i tillegg. Så du har tatt føreren ut av toget, men til gjengjeld har du kontrollsentral der du må ha folk for å foreta disse, just sant, hvis noen finner på å gå på skien. Og så snakket vi litt om det da. Tog er ikke like lett styrer automatisk. Så vidt jeg vet finnes det ingen tog som kjører seg automatisk i dag, til tross for at de har skinnene som gir retning. Og igjen får du sånne skjønnsmessige vurderinger. Kjører du tog i Norge på vinterstid, så ser du en fond som dekker skinnene foran toget. Da må togføreren, eller lokomotivføreren, da gjøre en av to ting. Enten øke farten for å komme gjennom den fonden, eller satte på nødbremsen. Så den føreren må da vurdere, er det her en fond av snø, eller er det steinras med snø oppå? Og begge tingene er ikke uvanlige. Men har vi vite litt om hva været har vært de siste dager, og sannsynligheten for at det går til steinras, og akkurat her pleier ikke å gå steinras, men vanligvis ligger det en fond her. Og så ser han litt på beskaffenheten, og så tenker han, det her er en fond, som bare peiser gjennom. Her vil ikke det virke med sånn defensiv programmering. Du kan ikke stoppe for det ligger noe på skinnen om vinteren, for det vil alltid ligge noe på skinnen om vinteren. Så Google-bilen virker ikke når det er snø, blant annet av de grunnene her. Så derfor så er nok tog vanskelig å få til. De går jo bare store avstander også, sånn som mye kan ha skjedd, sant? Trær seg falt på skinnen, og så videre, og så videre. Da var jeg ferdig med det kapitlet, og det bør dere lese for å gjøre den øvingen som jeg tenkte jeg skulle si noe om nå.
skal vi nå dette øvingen, den skal leveres på fredag. Du, det står at du er IT-kyndig her. Det er litt tidlig i kurset å påstå det, men det er settingen for oppgaven. Og på eksamen betyr det at når jeg skriver at du er IT-kyndig, betyr det at bedriften har betalt deg fordi du er en fagmann på området. Og de har ikke betalt deg for du skal komme med generelt pissprat. De har betalt deg for du skal ha faglige vurderinger av den situasjonen her. Det er litt tøft å forlange det nå, men det er det som er ideen. Ok, første språkoversetter for mobil. Vi skal lage programvare. En app, den som snakker kan snakke sitt språk, mens den som lytter kan høre samtale i sitt språk. Altså det som Netcom forsøkte å gjøre med norsk og pakistansk. Vurdere det her. Dere skal vurdere det her ut fra, er det her mulig å få til? Hva vil det koste? Er det en enkel oppgave, vanskelig oppgave? Kan du dekke oppgaven 100%? Finnes det forenklinger? Jeg nevnte den i stedet, en sånn frasebok. At du velger en frase på norsk, eller sier en frase på norsk, så får du en frase, og så sier du si den på pakistansk. Det er mulig forenkling. Og i stedet for å velge fraser, kan du si fra, for eksempel, kan du fortelle meg veien til hotellet, sant? Hvis du går ut fra til turister, som ikke er forretningsfolk, som sier, ja, vi lurer på hvordan det ville være å bruke denne riggen på 10 000 meters dyp, da tror jeg du vil ha problemer med å oversette den. Men hvis du spør om veien til hotellet, så kan du tenke seg at da du får en kvittering, er det liksom sånn og sånn du mener, sier du ja, og så får du en pakistansk ut. Så det er en forenkling. Det skal vi diskutere, muligheten for å gjøre det de sier her. Er det formalisert? Er det ikke formalisert? Er det mulig å dekke det 100%? Kan du dekke det delvis? Hva er konsekvensen med å dekke delvis? Du ber om veien til hotellet, og på en pakistansk oversetter sier jeg er en terrorist som har tenkt å bombe hotellet. Sånn. Så det gjelder, altså det, konsekvensene med å ta feil kan være ganske store. Og så bør dere se på mulige forenklinger. Her er det en liten jobb som du blir på 100 000 kroner for. På å organisere et seminar i Bergen. Det dere skal se på her, er det ting her som ikke er 100% formalisert. Hva er formalisert, hva er ikke formalisert? For eksempel, vi tar en lille ting her, kort vei fra det ene til det andre lokale i hver sesjon. Slik at hvis du er inne i sesjon, så er det kort vei til neste foredrag i den sesjonen. Er det lett å få til? Vel, hvis dette var holdt på et hotell, svært hotell, da alle rommene var innenfor hotellet sitt kompleks, så ville det være greit. Men hvis dette er en by, som åpenbart er, der konferansen er spredt over store del av bygninger over hele byen, så kan dette være vanskelig å få til. Hvilke utstyr foredragen krever, alt det her. Noen ting er greit, noen ting er ikke helt greit. Det skal dere få frem. GPS-registrering av veier. For hjelp dere litt på vei, dette gjøres i dag. Hvorfor er det mulig å diskutere det? Hva er det som er greit med denne oppgaven her? Er den formalisert, eller ikke formalisert? Er det muligheter for å utøve skjønn, eller er det her noe vi kan gjøre automatisk? Den her da. Vi har bedt en gruppe investorer å vurdere realismen i forretningsideen til et nystartet IT-firma. Ideen er å tilby en nettjeneste som finner beste tilbud for forsikring innen alt fra livsforsikring til bilforsikring. Ideen er at kunden skal starte med å oppgi data om forsikringsobjekter, bilen sin, sykkelen sin, smykkene sine, livet sitt,
Der skal systemet kontrollere dette opp mot data gitt på selskapets nettsider. Ok, skal vi ta den i fellesskap nå? Da blir det enklere for dere å skrive etterpå. Er det her mulig? Ja. Er det flere som mener det er mulig? Ja, men kanskje ikke 100% i alle tilfeller. Nei, hva tenker du på da? Ja, fra selskapets side, det er en ting, men jeg tenkte på fra kundens side. Er billigst forsikring alltid beste forsikring? Ja. Men si du skal forsikre en bil da, det er ikke mange noen bil, men si du skal forsikre en bil. Er det bare å oppgi bilmodell og årstall og så få tilbud forsikring? Er alle de tilbudene du får vil de være identiske? Nei, de er ikke det, vet du. Det er det som er problemet. Gjensidig har kontor i Molde, det gjør at de vil fikse saker fortere for deg enn de som bare har nettkontakt. Noen bilfirma gir deg leiebil når bilen din er knust, eller blir knust av en annen, men andre ikke gjør det. Noen forsikringsselskap har lav egenandel, andre har høy egenandel. Noen sier at hvis du har to biler i familien, så gir vi 50% rabatt på den ene. Noen sier at hvis du er medlem av lærerlaget, så får du 25% rabatt. Eller hvis du er medlem av NAF, så slipper du egenandel. Hvis du begynner å undersøke det her, og det er en litt farlig oppgave, for dere vet kanskje ikke nok om forsikring, så vil du oppdage at det er forferdelig mange forskjellige forsikringstilbud. Tenk på frisør da. Si du skal finne ut et system der du taster inn ditt behov for å bli klippet neste onsdag klokken 12, og så finner billigste frisør. Eller billigste tannlege. Ja, vi har en fra Uzbekistan. Han er veldig billig, sant? Han trekker tenner for 5,70 kroner stykket. Så enkelt er det altså ikke. Det kan godt hende at tannlegen fra Uzbekistan er en flink tannlege, men du vil vite det. Hvis kompisen går til han og sier, det er en jævla god tannlege, så kan du stole på det. Og frisør, vel, du kan få bli klippet for 200 kroner, 250 kroner, 400 kroner, 500 kroner, 700 kroner, 1200 kroner. Men jeg regner med at kvaliteten på klippingen er litt forskjellig avhengig av hva du betaler. Så kan du si, vi har sagt at når vi har data, så vil det skje en formalisering. Vil det skje en formalisering av forsikringstilbud? Og svaret er nei. For hvem taper på at forsikring blir lik? Alle de store selskapene. Den eneste som tjener på det er det nye billigforsikringsselskapet. For det vil komme øverst opp på den websiden, alltid billigere enn de andre, uansett hva som forsikring du snakker om. Men forsikringsselskapene, for de er det viktige å si, ja, det er billigere der, men hos oss får du leiebil. Sånn? Ja, men vi gir deg service på dagen, mens de der må du vente i 3 uker. Så det blir en slags vurderingssak for deg. Er det viktig for leiebil når bilen din krasjer? For noen er det et must. Hvis min bil, hvis jeg skulle bli påkjørt eller kjøre på noen, så må jeg ha en ny bil med en gang, en leiebil, fra første dag, eller helst fra første time. Men for andre kan det hende at bil ikke er så viktig, sånn at du kan bruke sykkel noen dager. Så dette blir en skjønnsmessig vurdering. Det var noe som heter telepriser.no, jeg vet ikke om det er påstått, men da kunne du sammenligne mobilabonnement. Er det mulig i dag? Nei. Det er blitt så komplekst. Sånn, jeg har Talkmo, da kan jeg ringe familie og venner gratis, hvis de også har Talkmo. Og det betydde mye før, men nå har jeg sånn, jeg har betalt 200 kroner om måneden, og så ringer jeg så mye du vil. Så nå betyr det ingenting. De som selger ønsker at ting skal være komplisert. De må passe på å ikke bli dyrest. Men det er ofte sånn du leter etter flybillett, så er det ikke sikkert at du er ute etter billigste flybillett. For det kan ta mye tid. Når du finner en ok pris, så slår du til. Sånn i hvert fall deg. Altså, greit nok når du skal til Oslo, da er det 2 selskap. Men skal du ut i verden, så blir det plutselig uendelig med muligheter. Og så ser jeg vel, jeg kommer med SAS til New York for 4000 kroner. Det synes jeg er akseptabelt. Så sier jeg, ok. Ikke sikkert jeg gidder å gå videre til andre selskaper, se om jeg får det for 3750. Men da må du også betale for bagasjen, sant? Og bla, bla, bla. Du får ikke mat ombord, det må du betale for. Så, det er et arbeid å finne billigste, så vi gir oss ofte
før vi kommer til billigste, og det vet selskapene. Og de som tjener på det, det er de selskapene som er kjent. SAS, Norwegian, IF, Storbrann og så videre, de du begynner med først. Men skal du kjøpe en mobiltelefon, så er det helt annerledes. Der kan du bruke sånne webcrawler som finner billigste tilbud. For du er ikke ute etter, altså en iPhone 5 er en iPhone 5, enten du kjøper den der eller der. Så da er pris en viktig faktor, og da kan du bruke sånne webcrawler. Og så kan du tenke deg kanskje for dårlig service der hvis det skjer noe tull med mobilen. Det får du vurdere. Jeg tror ikke jeg vil kjøpe mobiltelefon fra Østen, men jeg kjøper den gjerne fra Sverige eller Danmark eller Norge, for det stort sett så funker det. Så det er grunner til at dette ikke blir formalisert. Det er grunner til at selskapene ønsker å ha litt forskjellige varianter av det hele. Det er grunner til at SAS har gratis kaffe, alle gebyrene inkludert, og Norwegian har billigste billett utenom. De har forskjellige måter å selge på. Og derfor får denne her crawleren et problem når det gjelder vanskelig produkt. Vi begynte å bruke sånn crawler på leiebil. Men jeg finner ut at det er det få faktorer som betyr noe. Men du må passe på at det er fri kilometer. Du må passe på, så det er noen leiebilfirma som plukker de opp på flyplassen og har kontoret sitt langt unna. Det er en ulempe. Det går en ekstra time på det. Så jeg vil gjerne ha sånne firma som har kontor på flyplassen. Så selv der så må jeg søke litt i en sånn crawler, sånn holiday auto eller hva det heter, for å finne billigste. Men så vurderer jeg nøye, må jeg sjekke ned, er det fri kilometer her? Har de kontor på flyplassen? Men alt er oppgitt der, så det er greit nok å finne ut av det. Men igjen, ikke helt likt. Så problemet her, du kan gjøre noe. Du kan finne klasser av bilforsikring. Disse her er villige til å selge forsikring til en 20-åring som har kjøpt seg en ny BMW til 500 000. Den listen blir veldig kort. Sånn. Her er prisene de vil ta de forskjellige selskapene. Og så må de gjøre sånn som dette bil, webcrawleren min gjør, de må fortelle om andre ting. Sånn. Hva er egenandelen? Får du leiebil hvis du krasjer? Og så videre, og så videre. Så det er mulig, men du får ikke automatisk det beste tilbudet, men du kan få en liste over tilbud med priser og detaljer, og så må du kunne velge det. Det tror jeg er løsningen her. Så litt skjønnsmessig vurdering av brukeren, og litt automatikk. Et firma vil ha statistikk over forsinkede ordre. Om en ordre skulle vært levert i dag, det her eksamenskåret forresten fra tidligere tider. Om en ordre skulle vært levert i dag, og bli først levert i morgen, skal forsinkelsen regnes som en dag. Kan dette her regnes ut med en formel som regner ut antall dager mellom lovet og levert dato? Ellers kreves det mer utfyllende formalisering. Dette er et konkret tilfelle. Jeg laget et sånt system for en bedriftsserie her i byen. Ok, hva er det vi vil tenke på her? Jo, la oss se på oss en kalender. Og det krever jo litt intuisjon å se problemet, men til gjengjeld så er det det vi må vite når vi skal lage sånne programmer, at det ikke er så enkelt kanskje. Her er kalender. Vi lovet levering i dag, og leverer i morgen. Hvor langt er det området? En dag. Hva er forsinkelsen? En dag. Er det her helt problemfritt? Tenk på hva hvis du ser en virkelig kalender. Så har vi helger. Helg. Det er jul. Det er påske. Og det er ferie. Hvis vi skulle levert fredag og leverer mandag, er det 3 dager forsinkelse? I det systemet jeg lager for firmaet, så ble vi enige om at det skulle være en dag. Først trodde de det var bare
leveringsdato minus levert dato. Men så oppdaget de at nei, de skal ikke 3 dager forsinket i helgen, fordi at de andre jobber ikke i helgen de heller, og de får jo en neste arbeidsdag da. Så blir vi enige om å se på arbeidsdager da. Og det er noe helt annet enn kalenderdager. Så det er et godt svar her. Og så har vi selv problem med det. Hva hvis vi skulle levert her og levere her, skulle levert her og levere her, skulle levert her og levere 5 uker senere? Er det fortsatt 1 dag forsinkelse? Nå blir det litt vanskelig. Men hvis våre største kunder har ferie samtidig med oss, og de forventet å få denne ordren fredag før ferien, og få en mandag etter ferien, så er det kun 1 arbeidsdag. Men hvis dette var en privatkunde eller en byggmester som jobber mens vi har ferie, så er det her 5 uker forsinkelse. Så poenget er, selv om altså, det jeg valgte å gjøre var å velge arbeidsdag. Så alle de tilfellene her er det 1 dag forsinkelse. Men vi må være klar over at det ligger en del vurderinger inne i bildet som kanskje ikke er helt riktig. Det er litt avhengig av hvilken type business vi jobber med. Så Oslo Metall leverer proventmøller til Brunvoll. Ikke noe problem, for Brunvoll har ferie parallelt med Oslo Metall. Men hvis det var en annen type firma der kundene jobbet med stil i ferie, så måtte du regne på en annen måte. Nå var det her for intern statistikk. De ville gjerne holde orden på hvor mye forsinkelser de hadde, sant? Og hvis de hadde mye forsinkelser, skulle de ta seg sammen og jobbe mer, kanskje innføre et ekstra skift. Så det er viktige data. Men altså, mitt poeng med å ta med denne her er at selv noe som er så skitenkelt som det her, er diskutabelt. Og de på OSE mente det var jo helt klart. Det var en dato minus en annen dato. Men så kom jeg med eksemplene mine, og så ble de enige, ok, vi ser på arbeidsdager. Link, som benyttes av mange, også private firmaer. Hvis jeg forsøker å ringe en kollega, så får jeg vite om han er på kontoret eller ikke, om han er opptatt eller ikke. Diskutere den her. Ok, fordelen hva det er? Fordelen er at jeg forstår at han er nå på forelesning, så jeg trenger ikke ringe han før om 2 timer. Problemet er at det ikke er sikkert at han er ledig om 2 timer. Det forutsetter at han legger alle sine oppgaver inn i Link. Vanligvis vil møter og forelesninger og rutinemessige ting legges inn automatisk. Men hva hvis du skal bruke de etter forelesningen, så skal du jobbe nå utover kvelden med å få ferdig den rapporten, den forskningssøknaden du må levere i kveld. Da er det veldig dumt hvis telefonsystemet sier at hei, jeg er tilgjengelig, jeg har ingenting å gjøre, jeg. Og så har du vel litt sånn personvernaspekt også, da. Hvor mye informasjon skal du oppgi utad om folks kalendere? Møtesynkronisering er en ting, det er greit. Jeg har min kalender, du har din, og så synker systemet ut at dere har ledig tid der og der og der for møter. Men det blir vanskelig når du, hvem som helst som bruker det systemet, skal få vite alle sånne data. Men her får dere diskutere litt i forhold til privatliv og personvennlighet, som sagt jobbtelefon, men også litt i forhold til hva som er lagt inn av data. Så si litt om hver av disse 6 punktene. Nå har jeg sagt mye nå, så dere er egentlig godt på vei. Og les de første kapitlene i boken, for de vil gi bakgrunnsstoff til det her. Da er neste forelesning på i morgen. Og da skal vi se på neste kapittel, som er hvorfor får ikke jeg der, den kan jeg gjøre, ja. Der. Neste forelesning er om kapittel 4. Tar vi av den.